dag så håper jeg at dere kan være med og bidra litt. Dere klar for det, eller? Ja, sånn passer. Men det bra. Vi håper at i løpet av denne økta her, så var det en halv time, kjempedårlig tid, men jeg håper i løpet av denne økta her at dere skal få lov til å være med og vurdere og komme med tilbakemelding via en app som jeg skal vise dere litt senere. Jeg valgte en titel, en presentasjon om utvikling, fordi at det det vi driver med hver eneste dag i klasserommet eller i barnehagen eller hvor som helst. Vi lærer noe hver dag. Ungene, eleverne som vi jobber med, ønsker vi skal lære så mye som mulig ut fra de forutsetningene de har. Så da synes jeg det var en fin overskrift da. Det som litt gøy med iPad i Kongsberg kommune har jo satset ganske knallhardt på iPad. Det kommer jeg litt tilbake til senere. Men dette her kvalitetsutviklingsplanen som lagt i Kongsberg kommune, der det står «Verden med en mulighet, prepared for the world», synes jeg også passer for det iPad. Den gir oss utrolig mange innfallsvinkler i forhold til det å nå ut, og det å produsere, og det å lære. Så. Før jeg begynner i feil ende, jeg skal fortelle dere om fra den spede start til i dag. Men i vår så var det et filmteam og lagte en filmcrew og lagte en film om Kongsberg kommunens satsing. Og så etter det så skal jeg begynne fra den spede start. Så da skal jeg vise dere en film. Sett dere tilbake. Kos dere. Etter at vi begynte å bruke iPad, så opplever jeg at læringstrykket har økt i klasserommet. Vi ser jo at elevene er mer kreative. De har mange flere innfallsvinkler nå enn de hadde før. Vi er ikke opptatt av hvilke apper de bruker eller for så vidt hva de holder på med, men hvis de når målet og har med alle kriteriene, så ser vi også at de selv klarer å produsere mye mer enn det vi før ville klart å få til når vi bare slipper de løs med en oppgave. Jeg synes det er veldig gøy å jobbe med iPad i de forskjellige fagene. Jeg kan lage tankekart, så jeg kan sortere det jeg har skrevet mye bedre. Jeg løser oppgaver på forskjellige måter enn det jeg gjorde når jeg hadde bok. De produserer mer. De har et godt samarbeid sammen med de andre, og de er flinkere til å dele. Vi ser også at det har vært en fin utvikling med tanke på de læringsmålene som vi setter for den enkelte klasse. Jeg har blitt mer en veileder for elevene enn tidligere. Før var det mer den typiske klassiske tavleundervisningen som tok mye av tiden. Men nå er elevene såpass selvstendige at de jobber med sitt. Også går jeg mer rundt i klasserommet og kan drive den tilpassede undervisningen som jeg ønsker. Det er helt avgjørende for meg som lektor at det skal vises til læring. Læringsbrettet er et verktøy for å øke læringen. Man treffer elevene på ulike måter i læringen sin. Det er noen som liker veldig godt å skrive, for eksempel. Og det kan man gjøre med iPad. Noen liker å lytte, noen liker å tegne, noen liker å gjøre ulike ting. Det synes jeg iPaden er helt fenomenal til, å treffe disse elevene på ulike måter. Å presentere ting jeg har lagd, det er jo noe vi ikke har gjort så mye før når vi har brukt boka, men det er veldig greit for å få delt informasjonen og få vist de andre hva vi har gjort, så jeg kan forbedre informasjonen min. Det jeg synes er bra med iPad på skolen er at vi kan lage for eksempel presentasjoner og sånt mye bedre enn vi gjør før. Nå kan vi lage farger med bilder og videoer. Og når det er for eksempel en oppgave vi ikke forstår, så ender det at vi tar det opp på Apple TV-en sånn at alle kan se hvordan vi fikser det. Det å gå inn i noe nytt er jo en barriere for veldig mange lærere, fordi at de kan jo stoffet sitt så godt, og den der rutinen de har er jo der. Og det er fint med iPad, for det gjør at du er helt nødt til å på en måte endre deg. Og for oss her så har vi jo vært veldig overrasket over hvor fint lærerne har tatt det. Så det har gått lettere, og så har vi støtte rundt, altså du kan spørre andre, du kan få andre til å hjelpe deg. Prosjektet tar utgangspunkt i læring i klasserommet. Det er det aller viktigste.
Samtidig så har vi et ønske om at vi skal være på lik linje med samfunnet ellers når det gjelder digitale verktøy, og gjerne et lite skritt foran. Og det føler vi at der er vi nå per i dag. Elevene har i større grad blitt produsenter av kunnskap i stedet for konsumenter av kunnskap. Det vi ser nå er at elevene spør hvorfor når de jobber med ulike temaer i de ulike fagene. Vi har da valgt å satse på læringsbrett. Vi har god forankring inn mot lærerne. Så vi har bare tilføyet at vi har ikke brukt en krone ekstra for å få dette til. Jeg føler at elevene mine lærer mer. Og det vil jeg nå påstå at jeg ser på elevene mine, at de har en økt grad av motivasjon for det arbeidet de gjør. Og at det medfører økt læring, det er jeg ganske sikker på. Når vi jobber med iPad, så er det mye lettere å få med seg ting hjem, siden du trenger ikke alltid like mange bøker, siden iPaden din har jo på en måte blitt skoleboka di, da. Før så måtte vi opp på tavla og skrive og stå der oppe, så med Apple TV da, så kan du bare vise deg på en skjerm og sitte der hvor du sitter, og så kan læreren fortelle hva du har gjort. Det som er helt essensielt for oss er at vi får en god gjennomstrømming til videregående, at vi får høy prosentandel som gjennomfører videregående, og da tenker vi at bruk av læringsbrett er et viktig virkemiddel. Hvis planlegging og forankring og IT-avdeling er med fra starten, da fungerer det. Det var en film som jeg synes er veldig fin, men jeg må fortelle første gang jeg så den filmen. Jeg er fra Stavanger, bodde i Kongsberg i 6 år. Og jeg er veldig opptatt av, jeg er stolt av at jeg kommer fra Stavanger, og veldig opptatt av at jeg skal ta vare på dialekten min, så det lovte jeg med en gang jeg flyttet til Kongsberg. Jeg skal aldri begynne å snakke bokmål. Det første jeg registrerte når jeg så den filmen, etter å se den filmen, jeg snakker jo kav bokmål. Så det var utrolig frustrerende. Og det var første gang jeg så den. Andre gangen jeg så den, så tenkte jeg, jøss, dette var mye fine ord. Og jeg gir jo en del med, jeg sier jo en del sånn, såkalt fine ord. Og jeg tenkte, hva er dette for en reklame? Men det som er det gøye da, at jeg kan jo stå 100% for det jeg sa, og det er jo kollegaene mine også. Dette er en reell situasjon, det er det vi har opplevd i Kongsberg. Og det er utrolig gøy å kunne stå her og si det til dere. Nå må jeg bare spørre, hvor mange av dere her bruker iPad i arbeidshverdagen sin nå? Ja, det ante meg. Ganske bra med folk. Vi begynte for 4 år siden da. Det var utgangspunktet, det bildet der. Det er noen som kjenner seg litt igjen i den situasjonen der. Lærerens beste venn og lærerens nye beste venn i kjønnforening. Her er det sånn at når jeg fikk en iPad, så oi, det var kult. Det var tøft. Hva kan jeg gjøre med denne her? Så fikk jeg en iPad med 75 apper på, som noen hadde lagt inn til meg. Hva gjør jeg? Hvor begynner jeg? I den perioden jeg fikk den, så jobbet jeg med spesialpedagog, jobbet med barn med spesielle behov. Og det var helt, sånn, det var helt rådvill, ikke sant? Og da begynte de gjerne med, ja, men litt belønning kan vi bruke den til. Og liksom, også etter hvert så gjorde jeg en feil, for da begynte jeg å fokusere enda mer på apper. Ja, men jeg trenger jo akkurat den appen til akkurat det, akkurat den lille tingen som den elever må øve på. Og da endte det jo opp med at det ble enda mer apper. Før jeg visste ordet så var iPaden full av apper, og det var ikke plass til et bilde engang i den iPaden. Men etter hvert så var det grupper, det var flere skoler i Kongsberg som fikk utlevert noen iPad og fått test ut. Noen fikk, sånn som jeg fikk en iPad, så jeg skulle drive med elevene mine, og så var det klassesett som ble delt ut. Men vi så jo potensialet, så vi var en tur i Danmark tidlig i prosessen, og så der satset de en kommune der, så satset de 1-1. Vi ble ganske imponert, og så begynte vi å stille spørsmål i forhold til den måten de gjorde det på. Så vi ble jo etter hvert de glade amatører. Vi ble en gjeng som ble veldig engasjerte i dette, fordi vi så mulighetene i forhold til det pedagogiske arbeidet vi driver med. Så vi møttes gjerne litt på kveldstid og sånne ting da,
for å finne ut og dele, ikke minst vi delte med hverandre, hva vi hadde funnet ut, vi kan bruke den til det og sånn. Og etter hvert som vi ble litt tryggere på dette her, så så vi verdien, så vi gikk jo til våre rektorer på skolen og spurte fint, og vi kunne få lov å satse litt grann, bare for å teste ut, for vi har veldig, veldig troen på det. Og rektorene var jo bare, ja, skaper det økt læringstrykk? Og da kunne jeg si, ja, det gjør det. Det jeg helt overbevist om. Så de var hyggelige og snille med oss, de rektorene. Så da, før vi satte i gang den store satsingen, så hadde vi litt mindre satsinger på ulike skoler. Og det som skjedde etter hvert, da, det var jo det dere så et resultat av her. Det ble satset 1-1 iPad fra 5. til 7. klasse. Nei, 5. til 10. unnskyld. Og det som var litt morsomt, det hadde de glade amatører. En av de så dere på filmen, han heter Steffen Ruud. Han jobbet på skole, jobbet på voksenopplæringen i den perioden, når vi satt der og fant ut av ting. Han ble IKT-veileder i kommunen på et tidspunkt. Og da visste jo, da hadde jo vi kjempetroen på at nå skal vi gå all in. Og det skjedde jeg jo. Han klarte å overbevise oppvekstsjef og de som måtte til for at vi skulle satse på dette. Opplæring kom jeg bittelitt tilbake til. Og så er det en annen ting. IT-avdeling er jo en viktig faktor i en sånn satsing. Vi kalte jo IT-avdelingen for Velve i Kongsberg. De sitter inderst, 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 nederst på rådhuset. For å komme inn til de, så måtte du gjennom 4 låste dører. Ingen visste hvem de var. Men de ble jo med i den prosessen når vi startet og skulle rulle ut alle disse iPadene. Og det var ekstremt viktig og ekstremt positivt i forhold til det samarbeidet. Når vi skulle bestemt oss for å satse, så ville vi ha en opplæring. En opplæring for alle lærere. Og det vi var opptatt av, det at det skulle være pedagogisk bruk. Det skulle ikke være en sånn en, ting som de spilte spill på da. Og da satte vi noen sånn kriterier i forhold til det vi skulle hente inn hjelp utenifra. Vi skulle få hjelp fra et firma. Og de tingene som vi satte ned, at læringsmøtet skulle brukes med en tilhørende metodikk. At det skulle være en plan bak de, den iPaden at vi skulle bruke den til noe spesielt. Eller til læring da. Og så stort fokus på vurdering, klasseledelse, mål og kriterier. Det var viktig, for vi hadde gått i kursing i forkant av dette. Og vi skulle satse på det i Kongsbergskolen. Og det ville vi implementere med iPad. Appene skulle støtte opp om metodikken. Og at opplæringen skulle skje sammen med elevene. For elevene er en enorm ressurs. Mye større ressurs enn det gjerne vi tenkte fra starten av. For de er født og oppvoksen dette her. De har de fingrene. Det som skjedde var at vi hadde 5 opplæringsdager. Vi hadde 2 dager der bare læreren hadde opplæring. Sammen med det firmaet som vi hadde. Og da var det foreldreovertagelse på skolen. Det var stor, stor hei og veldig kjekt. Og når vi kom tilbake igjen, så hadde vi 3 dager der vi kom inn på klassen vår. De drev opplæring, elevene fikk ut iPadene sine. Lærerne var en støtte i klasserommet, men det var andre som veileder hadde opplæring med elevene. Så det var hands on fra første minutt. Og det tror jeg er en fin måte å gjøre det på. For elevene de er klare med en gang de. Og så etter de var ferdige med den opplæringen, så kom de en gang i måneden. I type sånn personalmøte-tid. Og følte opp og tok imot spørsmål hvis vi lurte på noe, og videreutviklet de tingene som hadde lært på kurset de 5 dagene. Så det var utgangspunktet. 4 måneder etter de hadde vært der, så var det en elevundersøkelse som ble lagt fra, jeg vet ikke om det var oppvekstsjef eller om det var IKT-veileder eller hvem det var, men da, her ser dere resultatene. Etter at vi fikk iPad, har lærerne blitt flinkere til å snakke om mål for timen. Og det er jo noe som har vært veldig mye fokus, i hvert fall i Kongsberg kommune. Og her ser dere jo da at 74 stykk er helt enige, og det er jo en markant økning, det er jeg helt sikker på. Så vi endret jo mye av metodikken vår, undervisningen vår, når vi begynte å bruke iPad. Her også
Etter at vi fikk iPad, tenker jeg mer på hvordan jeg bruker læringsstrategier. Læringsstrategier jo noe vi nesten begynner med før de har begynt på skolen, alt jeg på å si. Det har alltid vært mye fokus på det. Og her ser dere jo også et overveldende flertall som helt enige. Og det skal jeg vise dere litt senere også, i den praktiske delen. Her ser du, vanligvis i timene bruker jeg iPad til. Her ser dere en enorm søyle som oransje. Og der står, jobbe med skrivearbeid, skrive, finne ut av ting, presentasjoner og så videre. De produserer. Det kan vi lese ut av dette her. Og så er det jo to som har sagt at ting som ikke har noe med skole å gjøre, det var ikke det vi lærte de opp det, så jeg lurer ikke om de to er. Og så ser dere apper som gir tilbakemelding på riktig og feil svar. Vi har ikke hatt fokus på de konsumeringsappene. Vi har hatt veldig fokus på produksjonsapper. Og det er utrolig hva du kan gjøre og tilrettelegge for, uavhengig av ferdighetsnivå og eventuelle diagnoser. Da skal vi øve på litt av min hverdag med læringsbrett. Jeg skal vise dere, ta dere litt gjennom. Tiden går veldig fort, men jeg skal vise dere litt hvordan jeg jobber, og hvordan vi tenker, og hvordan vi klarer å tilpasse. Jeg skal vise litt hvordan vi klarer å tilpasse de elevene som gjerne har lese- og skrivevansker, sånn at de kan være en del av klassen. Utfordringen er jo gjerne i et klasserom, hvis du har en elev som ikke er så veldig god leser, eller har at store leser skriver vansker. Utfordringen er det når den sitter i klasserommet å få den eleven til å gjøre noe. Hvis du bruker bøker, og nå skal dere lese en side, og så skal dere gjøre to oppgaver, for eksempel. Men det har jeg på en måte funnet noen løsninger på som jeg synes fungerer for meg da. Så det skal jeg vise dere litt om. Jeg bruker dagsplaner. Før i tiden så skrev vi de opp på tavla hva som skulle skje på mandag, med klokkeslett og det hele. Nå lager jeg disse hver dag, og legger de tilgjengelig til elevene. For de elevene som gjerne har utfordringer i forhold til konsentrasjon og sånne ting, så har de tilgjengelig, så de kan hente de selv og ha de på sin egen iPad. Her ser dere en vanlig dag. Start med samling, matematikk, pause. Tema, verdensdelene, matpause, engelskpause, kunst og håndverk. Jeg har lyst til å begynne med kunst og håndverk først, for det her også i forhold til det å på en måte ta imot informasjon. Vi klarer ikke alltid å nå ut til alle elevene våre, alltid, når vi skal fortelle noe. Nå skal dere gjøre det, eller nå skal dere finne på dette. Det er en utfordring, og måten vi har løst det på, her. Timens mål. Lære japansk fletting. Det er jo ikke riktig. Det skal stå fletting der. En liten skrivefeil. Men de skulle lage kumihimo. Og da står det her. Se på videoen på Shobi i rommet Spot. Nå har jeg jo lagt en fiktiv sida. I en app som jeg bruker, så heter Shobi. Det er en nettbasert sted med oppgaver som jeg leverer inn oppgaver. De henter oppgaver og henter ut informasjon. Så da har vi lagt, jeg skal bare vise litt kort den, bittelitt av den filmen. Så ligger den tilgjengelig for elevene. Skulle jeg gjort. Er det noen som kjenner til sånne tekniske utfordringer i hverdagen, eller? Skulle ha vært på nett. Funker ikke, må vente, ustabilt. Det er jo en del av hverdagen vår, dessverre. Men da må vi, jeg tror, bare skal gå tilbake igjen, jeg. Det oppstod et problem. Skal vi gå? Ja, har du... Sånn, allikevel, har dere det bra, eller? det som er... fint, synes jeg, i forhold til det å drive klasseromsundervisning med iPad. Det kan jeg si, kom det seg litt til videre om det, men det som jeg synes er bra er jo at det er lettere å tilpasse undervisningen i forhold til det nivået de er på. For
For du har enormt mange, mye mer løsninger i, når du har en iPad, for det utrolig mange sånne enkle grep som du kan gjøre, som får alle eleverne til å produsere, uavhengig av nivå. Er det klart? Okay. Da tror jeg at vi gir han litt tid, og så går vi tilbake igjen. Ok. For eksempel, jeg kjører om morgenene når vi kommer inn, så kjører jeg en samling. Det bare et måte et ord jeg bruker, men vi sitter jo i klasserommet. Vi går gjennom dato. Jeg er lærer i 4. klasse, fremdeles noen som ikke alltid får med seg det. Og så pleier jeg å ha dagens nyhet. Hvis det noe aktuelt, dagsaktuelt. Nå har det jo vært mye med i forhold til Syria og sånn. Da har jeg brukt NRK Super. Som har brukt har hatt mange fine vinklinger da i forhold til det. Skal vi se om nettet funker. Kongsberg er jo et skisted da, som vi må jo selvfølgelig snakke om når vi vinner noe i verdenscupen, så er det feire tande med kake og blomster. Det hender jo at nyheden har litt mer vettige ting da. Men det er en sånn fin måte å prate om, og så kjenner ungene han, og så har de vært treneren og sånn. Så får vi en fin dialog. Og her ser du, altså den tematikken går gjennom, i forhold til, her ser dere matematikk, multiplikasjon, mål, oppgaver, generell informasjon i timene. Og det bruker lærerne til planlegging av dagene sine. Og det er mye mer effektivt å dele det med elevene. Det har i hvert fall effektivisert min hverdag ganske betraktelikt. Men verdensdelene, vi skal begynne å jobbe med det. Vi har ikke kommet skikkelig i gang enda, men det er sånn jeg har planlagt. Timens mål på fredag blir i morgen. Vite hvilken verdensdel det bor mest mennesker i. Vite hvilken verdensdel Norge tilhører. Kunne skrive 2 faktasetninger om Afrika. Det var målet for den timen. Og så står det her, lese fra denne nettsiden, og da ser dere at jeg har lagt en link. Men vi må alltid snakke om det å lete og finne og det å hente en informasjon da. Så er det les nøye, bruk god tid. Så her står det. Gå inn i Showby i klassens bot og gjør oppgavene som ligger der. Det er jo selvfølgelig etter det har vært inn og lest. Og da har jeg funnet en nettressurs som jeg synes er fin. Så jeg bare lagt en link inn til den. Så hvis jeg da trykker på Afrika, for eksempel. Så drar jeg opp tekst. Og tekst er ikke alltid like lett i 4. klasse. Det varierer med hvor flinke de er å lese. Da tar jeg og markerer teksten på denne måten. Så trykker jeg på speak. Afrika er den nest største verdensdelen. Den består av 53 land. Sudan er det største landet i Afrika. Seychellene er det minste. Afrika er den verdensdelen hvor det har bodd mennesker lengst. Kanskje så lenge som 7 millioner år. Afrika er dessverre også verdens fattigste verdensdel. Pek og klikk på bildene på kartet, så får du vite mer. Det her er jo ikke perfekt, men det er et god erstatning i forhold til at eleven gjerne må gå ut og lese sammen med en annen. I klasserommet. Så da, der funker det bra hos meg å bruke den metoden der.
Nå skal jeg bare vise dere en ting før jeg gir meg. Tiden gikk fryktelig fort, som jeg var redd for. Her har jeg lagt inn et rom til elevene. Delt mappe, her har jeg lagt inn informasjon. Her står det her. Send dokumentet til Pages og svar på spørsmål med fullstendige setninger. Når du er ferdig, skal du levere oppgaven i Showbiz. Og så har jeg lagt en lydfil. Den funker ikke. Da går vi videre. Send dokumentet til Pages og svar på spørsmålene med fullstendige setninger. Når du ferdig, skal du levere oppgaven i Showbiz. Dette var et eksempel. Så da tar jeg og sender denne her til appen Pages, som et skriveprogram. Kan jeg bare få vise dette her? Ja. Takk. Der kommer den. Det tre oppgaver. Kjenner dere det igjen? Timens mål. Elever som har vanskeligheter for å skrive eller lese, kan gjøre dette på en annen måte. Kan markere. Markere, få lest opp. I hvilken verdensdel bor vi i? Så kan jeg trykke på denne sjekke her. Mikrofonen, fullstendige setninger. Vi bor i Europa. Nå funker den ikke. Ja. Det skal i hvert fall funke. Det funker, pleier å funke. Ja, da ble det, kom jeg ikke halvveis i det jeg hadde lyst til å drive med, men takk for meg.